Ja, der var det lyd, hørte jeg. Jeg tror jeg må bare... Nei, vet du hva? Nå ser jeg klokka der, så nå litt på tål. Vi satte på litt av skrubba. Velkommen til Sofaprat, Line Cecilie Ringvold og Håvard Strand. Så kjekt at dere ville ta turen her. Og for dere som ikke har vært her før, så kan jeg bare si at vi bruker å ha en sånn invitere gjester i sofapraten, som får lov å fortelle litt fra livet sitt. For vi har lyst til å fortelle litt om dette med trua og trua på Jesus og hva det kan bety, for å synliggjøre litt mer det. Så, men først må vi ta en liten prestasjon. Skal begynne med deg, Line. Damene først. Ja, hvem er Line? Ja, jeg kunne ikke fått noen bedre presentasjon. Så fint sagt. Ja, jeg jobber på fulltid med damer i byen. Brenner veldig for mennesker. Og det å fortelle andre om Jesus. Og jeg er fra Kristiansand. Og ja, og veldig gøy å komme her til Volda. Det var skikkelig stas. Ja. Og du, Håvard, kan du si litt om deg sjøl, eller hvem du Ja. Nå ble det jo sagt en veldig fin presentasjon i starten her, da, av Rita. Men Håvard Strand og er 49 år. Jobber rett over gata på Volda rådhus på sektor oppvekst. Og tre barn. Og gift fikk jeg jo høre i stad. Og så kommer jeg ifra Jeg liker å kalle det for Bjugn kommune, da, selv om den er jo ikke en kommune lenger. Men det er gått inn i Ørland kommune i Trøndelag. Og har lyst til å vite litt liksom i forhold til oppvekst og barndom og sånn. Kan dere si litt hvordan det var? Om trua òg, om det var en naturlig del, eller? Ja? Du kan gjerne starte, Håvard. Du skal starte med meg, ja? Jeg har jo sagt det litt på spøk på forhånd at jeg har jo ingen sånn dramatisk historie å vise til. Og jeg har jo sagt det til kona mi at kanskje dere har gått tom nå for intervjuobjekter om å hente inn fra reservebenken. Men jeg har nok en veldig sånn hverdagslig troshistorie. Altså i Trøndelag, altså jeg hadde en veldig på alle måter god og trygg oppvekst. Det er et flott sted. Et fritt sted. Og så var det nok med meg som de aller fleste på den tida at vi hadde nok en Jeg tror de fleste av oss bar på en slags tro uten at mitt hjem og min oppvekst kanskje var prega av å være veldig troende. Men det var vanlig å dra på bedehuset og delta på sånn junior og sånn, så vi var jo kjent med det kristne budskapet. Vi fikk nok høre hvem Jesus var, men det gikk nok et veldig skille mellom det å være kristelig og religiøs. Og i Trøndelag så er det et veldig skille på det, i hvert fall. Er du religiøs, så er du praktiserende. Og da går du i kirke og bedehus, og du går i hvert fall til nattverd. Men vår familie var nok ikke der. Ja, og du da, Line? Jo, jeg vokste opp i et godt kristent hjem. Men jeg hadde familie der mammas side var veldig aktiv i tro. Og på min fars side så var de mer skeptiske til det. Så jeg lærte tidlig å stå opp for troa mi og fortelle om hva den betydde for meg. Og så kom det til Ja, var veldig frimodig som barn. Troa har alltid betydd mye. Vært sånn trosjente og det å fortelle om Jesus fra jeg var liten. Men så ble jeg eldre. Hadde faktisk jobba et år i menighet etter jeg hadde gått på bibelskole. Og så jeg leste jeg ikke i Bibelen, ikke ba. Jeg gikk egentlig og lette etter menighet. Og så at det begynte å skje noe med innsida mi. Så jeg så det ikke da, men egentlig så ser jeg i ettertid at det ble egentlig litt sånn hvor langt kan jeg gå, men allikevel kalle meg kristen. Så til slutt så kjente jeg på en veldig tomhet på innsida og kjente det er jo ikke dette jeg vil ha. Jeg vil jo ha det gamle livet tilbake. Der jeg kjente at det var fred og glede og frihet. Mitt, uansett hvordan livet var.
Så da kom jeg tilbake, kom til noe som heter bønn til indre legedom. Ja, det kan du kanskje komme mer inn på etter hvert. Men du, Håvard, du sa jo da at det på en måte ikke var veldig sånn at jeg er en kristen, eller at det var så tydelig for deg. Men det var, du traff noen som hadde betydning for, kan du si, veivalget ditt. Vil du fortelle litt om det? Hvordan det var? Ja, det kan jeg gjøre. Som sagt så er det nok min historie ikke sånn at jeg gikk fra det dypeste mørket og en krise til det lyseste lyset. Altså, som jeg sa, så har jeg hatt en veldig fin tid som barn og ungdom. Og jeg husker egentlig på det som en lys og fin tilværelse. Men jeg var nok en liten sånn, kanskje en grubler, og ikke ekstremt grubler, men litt filosofisk anlagt, og begynte som ungdom å tenke litt på det her med meningen med livet. Altså, er det virkelig alt det vi er her på jorda for, og så er det slutt. Og sommeren 1990 så var det et litt avgjørende møte som skjedde på gata i Bjugn sentrum. Og det er et sånn type møte, hvis du går på gata og så skjønner du at den personen kommer til å stoppe deg, og så vil du helst ikke. Du prøver å se etter muligheter for å unngå vedkommende. Og så er det et veldig lite sentrum der, så det var ingen naturlig måte å unngå på. Men jeg kom i prat på den, med den mann, unge mann, og han fortalte om en enorm forvandling i sitt liv. Fra å være tungt ruset på alkohol og narkotika, og så kunne han vitne for meg om at Jesus har kommet inn i livet hans, og snudd totalt rundt på hans situasjon. Og det var en historie som gjorde stort inntrykk, og uten at den, jeg synes det var et veldig pinlig øyeblikk også, og et flaut øyeblikk. Men likevel så jeg kan ikke si at jeg der og da ble en kristen og troende, men det var nok et møte som ble avgjørende i stor grad, akkurat det møtet der. Ja. Line, jeg vet at du har veldig mye du kunne fortalt i kveld. Men ja, du kan jo kjenne litt på selv hva du har lyst til å dele, men jeg vet at du har vært gjennom mye, både med sykdom og forskjellig. Vil du si litt? Ja, jeg kan godt si litt, for kanskje sitter du her som tenker at oi, det ser så glamorøst ut å sitte i sofaen her. Det å jobbe i damer i byen, men jeg må si at jeg brenner veldig for å dele ekte liv. Og mange ganger så har mange som jobber i kristne sammenhenger, er på scenen, de har ofte blitt gått noen runder der Jesus har fått møtt på dypet. Og selv så har vi det som jeg er litt sånn redd for når jeg sier, det er sånn sofa-prat, det at det høres ut som, oi, skal si, det var da voldsomt hva hun hadde opplevd. Fordi at selv så føler jeg ikke at jeg har opplevd mye kjipt. Men jeg ser når jeg ser tilbake, så har det vært en del utfordringer. Men Jesus, han har vært trofast om meg alt. Og selv så har vi hatt veldig mye kreft i familien. Min morfar fikk kreft første gang jeg var 5 år, så døde han da jeg var 6. Og så fikk mamma kreft når jeg var 11 år. Selv fikk jeg grensetilfelle til kreft 3 ganger når jeg var 17. Og så fikk mamma kreft igjen når jeg var 20 og døde når jeg var 29. Og hadde utmattelse i kroppen og strevde med angst. Men jeg har kjent at Jesus har vært trofast, og Jesus har alltid vært der. Og det tenker jeg er utrolig viktig for meg å si, at om en går gjennom tøffe prosesser i livet, og en kan vente på bønnesvar, så er Jesus der med oss. Og det er veldig noe som jeg brenner for å si til folk. Og selv når jeg ble operert for grensetilfelle til kreften jeg var 17, så var jeg utrolig redd før de skulle operere meg, for det kom egentlig litt som et sjokk.
Og jeg hadde fått høre at ja, jeg var veldig syk, og til slutt så kastet jeg opp all maten som kom ned. Og liksom når jeg hadde sett andre som var så syke, så var jo døden neste. Og de kunne ikke utelukke kreft, og jeg husker mamma og pappa fikk sjokk på sykehuset, så første gangen i livet så har jeg kjent meg helt alene, for det får ikke vise at de fikk panikk, så måtte de bare gå fra meg. Og det var liksom helt unaturlig, for mine foreldre var sånn som alltid stilte opp og var der. Men det var jo et kjempesjokk for oss alle. Men da husker jeg, jeg sa, kjære Jesus, jeg kikket ut i skogen. Nå, hvor er du? Og så tenkte jeg, nå må han jo vise seg for meg, hvor er du? Så var det ikke sånn at det bang, så var han der. Men jeg husker neste dag, så fikk jeg bare en sånn en... så ba folk for meg, og så i det de skulle operere meg, så husker jeg at, for det første fikk jeg kraft og styrke til å stå i det, at ikke det ble så skummelt. Men da husker jeg at det, når de kjørte meg over dørterskelen, så var de litt forsinket med operasjonen. Og da var det akkurat som inni meg, så jeg en sånn diger hånd som sa, du er trygg. Og det var sånn en skikkelig sånn berøring av Gud. Og så er det viktig for meg å si at jeg har bedt andre ganger som ikke har sett det så tydelig. Men Jesus er der uansett, og det er bare så utrolig viktig å formidle. Jeg skal si noe om det i talen nå. Ja. Håvard, vi vil jo gjerne vite litt hvordan det gikk videre etter du hadde snakket om han gjorde at du på en måte endret noe i livet, eller hvordan ble det, fikk det konsekvenser? Ja, det enkle svaret er ja. Det er vel litt av grunnen til det at vi sitter her i dag også, og at jeg har både fått og hatt det livet som jeg har, og jeg synes jo det er veldig interessant, og det er veldig sterkt å høre på Line fortelle, og at vi har nok en veldig forskjellig livshistorie, og så tror jeg vi har noe, altså det er noe som er felles der, en trygg tro på Gud og Guds omsorg. Og den har jeg kjent sterkt på, selv om jeg ikke har de samme menneskelig sett opplevelsene som du har hatt i ditt liv. Men i hvert fall så, selv om jeg ikke kan si at jeg der og da tok imot Jesus, som vi ofte sier da, å bli en troende, så var jeg heldig på det tidspunktet. Altså, Trøndelag er kanskje et litt sånn ødeland kristelig sett. Men akkurat i tida som jeg kom inn i det, så var det et relativt stort kristent ungdomsmiljø. Stabilt og trygt og ganske stort miljø. Og rykte i det ungdomsmiljøet begynte nok å gå, at Håvard har møtt Asle på gata som Asle, han som heter det, han som har møtt. Jeg var jo, jeg vet ikke hva som er Guds timing i ting, men jeg gikk jo i klasse med en som er i dag fortsatt en av mine beste venner, som var en kristen, som skjønte at her må vi være på, hva skal jeg si, på tilbudssida, og være med og være litt på og litt aktiv. Så jeg ble invitert inn i lagsmøter. På tidlig 90-tallet så var det veldig hippt i Trøndelag å ha gospel nights. Og det var jo svære ting med mye festlig musikk og vitnesbyrd mellom sangene. Og jeg var jo på flere sondre. Og hvis jeg ser tilbake sånn som jeg husker det, altså det er ikke sikkert at husken min er 100% å stole på. Men som jeg husker det, så var det en kveld på en gospel night, der det lokale ungdomskoret sang en sang som muligvis sitter noen i salen som har hørt den sangen, men den heter Ensom har du aldri vandret. Og i forkant av den sangen så leste de historien Fotsporene. Og hvis du ikke kjenner til den historien, så handler det om at det er en mann som drømmer at han går på stranda sammen med Gud, sammen med vår Herre. Og så flimrer bildene på himmelen over livet hans forbi. Og så ser han i hele sin livsvandring at det er to par fotspor
i sanda hele den veien, bortsett fra noen ganger da det var ett par fotspor. Og så ser den mannen tilbake på at de gangene så det jo da han hadde tyngst og den tøffeste tida, og så spør han Gud, hvorfor forlot du meg da jeg hadde som tøffest? Og så får han svar fra Gud om at den tida da du ser bare ett par fotspor, det den tida da jeg bar deg. Og det var nok et sånn som jeg husker det, et veldig avgjørende øyeblikk, og det som til slutt fikk et slags puslespill da, til å gå sammen, at vi har faktisk en Gud som i sin omsorg bærer oss gjennom det som tøft, det som tungt. Og jeg kjente, altså sånn som jeg husker det, så kjente jeg at det her ville jeg være en del av. Den Gud vil jeg tro på, og den Gud vil jeg ta med meg videre i livet. Og du var jo inne på litt i stad, det med Guds fred, og det var nok en opplevelse av at Guds fred faktisk overgår all forstand, sånn som vi kan lese om i Bibelen flere plasser. Og det var nok en personlig opplevelse jeg hadde knyttet til det da. Ja, så fint. Det ble jo veldig liksom det samme som du har opplevd. Og Line, ja, vil du si, eller? Ja, jeg kan godt si litt til, for jeg tenker noe som veldig sånn vanlig for veldig mange, det at vi kan streve med angst og tanker. Vi strever med mye mer enn vi mange ganger sier. Heldigvis har jeg blitt mye mer åpent om det. Men jeg strevde mye med angst på grunn av det jeg hadde gått igjennom. Og så står det i Bibelen, frykt ikke. Men jeg var full av frykt. Og da måtte jeg bruke Bibelen. Så da husker jeg når jeg leste i Bibelen. Etter hvert først fikk jeg tvangstanker på Bibelen. Men da var det liksom sånn der at jeg fikk en sånn tanke, les 5 minutter. Og da husker jeg klarte faktisk midt i den angsten å skille. Ok, det faktisk ikke de der vonde tankene. Det faktisk en... Altså, ja, Guds stemme midt i det kaoset kom igjennom. Og da fikk jeg lese 5 minutter hver dag, og så legge det vekk. Og så har jeg fått masse, Gud har sendt inn mange gode mennesker på den veien. Og det har vært litt sånn opp og ned på grunn av ulike prosesser i livet. Men jeg ble blant annet redd for når jeg var 11 år og måtte flytte til et familiemedlem som var sykt, så da ble jeg så redd for hvordan mitt livet blir. For mamma så meg veldig i møte med det mennesket. Men så ble jeg eldre, og så kom mine sykdomsperioder, så trigget det noe. Men midt i det der, så husker jeg sa, kjære Jesus, jeg er full av frykt, og det står i Bibelen, frykt ikke, hjelp meg. For det er jo noen nøkler her. Vis meg de nøklene. Hva jeg mente her, du må jobbe. Gjør meg sterk der jeg har mine sår. Og så, jeg tenkte at jeg ble hun som kom til å gå rundt og ha angst i jevne perioder i livet. Men så kom jeg i kontakt med en som heter Berit Iversen Drivedal. Og så er det viktig for meg å si at det, noen får bønnesvar sånn med i gang på det vi ber noen. En kan høre om, ja, de ble fri fra angst her og da. Selv måtte jeg gå lange prosesser. Og så vet jeg at det noen som har bedt for noe som, ja, som på en måte, hvor du, Jesus? Men det så viktig for meg å si at i de prosessene der ikke bønnesvaret kommer, sånn som vi har tenkt, så er det bare det viktigste for meg å si at Jesus er der for oss. Og så er det veldig viktig at ikke vi legger til noen ting i de tingene som gjør det vanskeligere for folk. Men når vi tror på Jesus, så er Jesus der med oss. Og så gikk jeg i hvert fall til bønn til indre legedom, og det er sånn at nå jobber jeg med det selv, men en ber at Jesus skal lyse på roden der det vonde har kommet inn. Og så fikk jeg erfare at den sønnen får frigjort, den blir virkelig fri. Og det var over en lang prosess,
Så I begynnelsen så kjente jeg ingenting, men jeg hadde gått der ja, veldig lenge. Og jeg ler for det at nå når jeg jobber med det selv, så har jeg sagt til Berit, herlig fred, at du, hun var så tålmodig med meg. For det at jeg avlyste og avlyste og avlyste. For det var så kamp på det der for meg. Og det skjønner jeg jo, for det at jeg skulle jo bli fri. Og så ser jeg at jeg har fått lov selv å trøste med det jeg selv har blitt trøstet med. Og mange ganger I de periodene som jeg har vært mest sårbar, så har jeg fått lov til å se I ettertid at det kanskje der Jesus har brukt meg mest for andre. Så jeg bare lyst til å si som en oppmuntring til deg som står I noe. Jesus ser deg, han trenger deg, han bruker deg der du Ikke se på det du strever med, men se på Jesus, for han der for deg. Ja. Ja, det jo liksom tøft å høre at du har vært igjennom så mye. Og så det jo oppmuntrende å se at du kan sitte her, at du kan fortelle om det, at det virkelig har skjedd noe. Og hvis ikke, så har du ikke klart det, ikke sant? Så, ja, veldig fint. Håvard, vi kan jo snakke litt om dette her med tro I hverdagen, og at troa kan vise litt igjen, og har du lyst til å dele litt hvordan du, eller har du noen tanker rundt det I ditt liv? Ja, det kan vi snakke om. Nå prøver jeg å samstemme med Paulus. Jeg liker godt veldig Paulus. Og han har jo et vers som han forteller at jeg skammer meg ikke over evangeliet. På trønder så vil jeg skjemme sitt. Over hverken evangeliet eller hvem jeg tror på, eller hvem jeg bekjenner tror på, eller hvem jeg definerer meg som barn av. Og det tenker jeg, det skal holde fast på at det ingenting å skjemmes over. Og virkelig kan vi være stolt over hvem vi tror på. Og så er jeg opptatt av å formidle liksom gladkristen tro da. For det har vi jo virkelig bibelske ord på, at vi skal glede oss. Og alt det flotte som skapt, det skapt for at vi skal få ta del I det, og glede oss over det. Og det aller siste vi trenger, det å henge med høvet, for å se det på trøndersk. Og det bra å være en kristen, og det livsfremmende, og det ikke livshemmende, som kanskje noen går rundt og tror. Og så handler det, tror jeg, om å ikke være, altså jeg som type nok ikke veldig påtrengende. Rita har jo gitt den beste beskrivelsen, jeg tror jeg har hørt om meg selv på lenge, så jeg må bare takke for det. Men det handler ikke om å være påtrengende overfor folk, men å være en naturlig formidler av hverdagstro, og jeg nok som type å være enkelt skrudd sammen, enkel mann fra bygda. Og jeg har prøvd å ha en sånn holdning at hvis det folk i min omgangskrets, enten nært eller litt fjernere, så prøver jeg å smette inn på det at hvis jeg vet at de har utfordringer på et eller annet plan, så prøver jeg å smette inn at det du står I nå, det jeg med å be for. Du vet at jeg tror, og jeg har lyst til å være med å be for det. Og det veldig sjelden jeg møter folk som blir fryktelig irritert over det. Men heller at, og hvis de ikke tror selv, så velger jeg å tro at de ser på det som et uttrykk for omsorg. Og så tror jeg også det handler litt om å være litt aktiv og velsigne det som andre står I, eller holder på med, enten det være seg, enten om det business, eller om det ekteskap, eller hva det og være med på å altså vi bruker ordet velsigne da, så vil kanskje ikke troende bruke ordet oppmuntre, men faktisk være aktiv på det at jeg ønsker å være med å velsigne virksomheten din I det du står I
Og det tror jeg vi kan gjøre på en veldig naturlig måte, uten at det blir noe voldsomt styr av det. Veldig fint. Så kan jeg skyde inn en ting, for jeg tenker at det så utrolig viktig at vi, ja, det der du sier, med kraften vi har i Jesus, for ingenting umulig for Gud, og det det som liksom, gjennom de der tøffe periodene, så har jeg fått se kraften i Guds ord, kraften i Jesus, og fått enda mer tro på bønn og under og tegn. Og det liksom, for i de tøffeste periodene så jeg at Guds ord er sant, og at det er kraft, og det gjør det det sier. Så da ba ut Guds ord inn i livet, og talte du ut og fikk håp og fremtid. Og Guds ord, altså, det gjør noe med oss. Og så tenker jeg virkelig det der at vi gir det videre til andre. At vi ber, kjære Jesus, hvem skal jeg brukes for i dag? Og at, sånn som i dag når jeg fløy, så kunne jeg si, kjære Jesus, jeg bare ber om at du må være med meg. Og så sa jeg faktisk til Jesus, for dette, det er gøy å be konkret der. Og så jeg er veldig barnslig i min tro, for det at jeg vet hvem jeg tror på. Så sa jeg, kjære Jesus, kan ikke du gjøre sånn at jeg treffer en trygg person i dag som jeg kan møte på flyet? Og så tror du ikke der. Et kjent menneske, og det var en mann fra menigheten. Og så kunne jeg han sitte og prate, og så bare, så måtte jeg si det til han. Vet du, i dag er du bønnesvaret mitt. Ja, så fint. Jeg har lyst å tilføye, Line, at når jeg var nede i Kristiansand, så tenker jeg at du var bare så utrolig nydelig hvordan du møtte folk. Altså, vi gikk rundt i sentrum der, og Line, hun ser altså, der er noen som fattige, som tigger, eller er der en fjong, flott dame, så møter du det, om det er med ord, med smil. Ja, du var veldig forbilde der, altså. Så det jeg tror absolutt det du sa om at Gud kan snu, eller bruke disse der tøffe tingene til noe godt. Når du nevner det eksempelet, så har jeg bare lyst til å si at når jeg hadde angst, så var nettopp det noe jeg sa, for da tørte jeg ikke å se folk i øynene. Så sa jeg, kjære Jesus, jeg skal ikke bli tatt for å bli hoven. Og så ser jeg at det er noe Gud har brukt til at jeg har fått veldig hjerte for mennesker. Men det er jo altså sånn der at jeg tenker jeg skal i hvert fall se mennesker. Og det er, jeg tenker, ja, for det at jeg har så lyst at sånn som Jesus har sett på meg, det har jeg lyst til å gi til andre. Du har jo sagt at Jesus er en gentleman. Det tror jeg sto i lokalavisen her. Hva mener du med det? Jo, det er jo det at det, altså, Jesus, han er der for alle. Men han tar ikke mer plass enn det vi gir han. Og derfor er det så viktig at jeg må gi Jesus, altså, Jesus den plassen han fortjener. Han presser seg ikke på, men det er, livet med Jesus er der for oss alle. Og han ønsker bare å si, vet du noe, du er helt fantastisk. Jeg har lyst til å gjøre, Jesus har bare lyst til å gjøre alt for deg, men så må du åpne opp for det og si ja til det. Ja, nå ser vi gå mot slutten, så vi skal ta avslutt, men er det noe som dere brenner inne med, som dere har lyst til å si? Jeg skal ikke påstå at jeg brenner inn med det, men jeg har lyst til å følge opp litt det som er sagt. Og det handler litt om hvordan vi møter folk rundt oss. Og utgangspunktet mitt i hvert fall er hentet fra, i Gamle Testamentet, så er det Jeremias bok. Og der er det et vers som sier at med evig kjærlighet har jeg elsket deg, sier Gud. Og det er jo bare ett vers, sant? Og vi har flere vers i Bibelen som sier noe i samme gata. Og da blir det veldig rart for meg å være veldig nådeløs med mine omgivelser. Når jeg rekker det som sannhet, at det er måten jeg har blitt møtt på. Og da skylder jeg å møte mine omgivelser, mine medmennesker, på den samme måten.
Og vi kan ha brukt hele kvelden med å snakke om Guds kjærlighet, nåde og tilgivelse. Og når vi blitt møtt av det, så skylder vi å møte vår neste med det samme sinnelaget. Så fint. Ja, men da tror jeg vi takker på dere, så kan dere gi deg en stor applaus.